Jeg tror kanskje at de fleste av oss har en slags forventning om at Gud må på en eller annen måte åpenbare seg eller vise seg for oss på en spektakulær måte, sånn at vi på en måte med en gang kan se at det er Gud. Men det viser seg at Gud har valgt en helt annen måte å åpenbare seg for oss på. Og det som det gamle testamentet handler om, er nettopp at Gud åpenbarer seg i menneskehetens historie. Gjennom møter med konkrete mennesker i historien. I det gamle testamentet hører vi om Noah, og vi hører om Moses, vi hører om kongene i det gamle testamentet, sånn som Saul og David. Og Gud har snakket til alle disse menneskene. Så han har ikke liksom åpenbart seg med et sånt «Wow, her er jeg», men han prøver å snakke til oss som en venn. For det er jo nettopp sånn vi også finner ut av hverandre og lærer hverandre å kjenne. Det er nettopp ved at vi er sammen. Ikke ved at vi på en måte bare kommer og sier «Her er jeg», men det er ved å nettopp å ha en felles historie og gjøre ting sammen. Det er der vi knytter vennskapsbånd, det er der vi virkelig kan bli kjent med hverandre. Og sånn er det også med Gud og hele menneskeheten, at han gjennom historien åpenbarer seg for oss mennesker og snakker med oss på en intim måte og viser hele tiden at han ønsker å være vår venn.